presenterer Air Patroller. Air Patroller transformeres fra et helikopter til et jetfly. Med ekte lys og lyder. Men det er trøbbel! Med sine nye jetmaskiner kan Paw Patrol-teamet fly og redde dagen. Vi redder henne, hurra! Perfekt landing! Air Patroller inkluderer Robopup fra Spin Master. Paw Patroller frakter Paw Patrol, forvandles til toetasjes lastebil og har en ordentlig heis som kan brukes. Paw Patroller inkluderer Ryder og Hansa TV.